Skal vi se nå, der ja, nå tror jeg det skal være veldig fint. Og det var faktisk begge datt ut seriøst ut. Å, så komisk. God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til videoen. Mitt navn er Fredrik, og i dag så tilbake med enda mer Skywars på kanalen. Jeg vet dere digger Skywars, vi tar bare å hoppe rett inn i gamet og hoppe inn i en solo insane mode. Så starter vi nå om hele 8 sekunder, og nå er jeg skikkelig spent altså på å se hvordan det her kommer til å gå, for nå er det veldig lenge siden jeg har spilt Skywars. Så da tar vi bare å kjøre på med en gang, finne Iron Leggings her og en bue med Power 3, da har vi allerede gjort det. Yes, vi har allerede gjort det. Vi har ikke så veldig mye bra armor, men vi fikk i alle fall kjempebra gear, eller kjempebra utstyr til å ta ut andre spillere og sånn. Så der, de ser at de allerede begynner å komme seg over til midten. Det må nok vi jo ta og så gjøre. Skal vi se her nå, han allerede kommer seg til midten, han skyter meg. Ok, så da tar vi regeneration. Nå får vi se i alle fall hvordan her kommer til å gjøre seg det. Skal vi se om vi kjenner spillere om en gang, skal vi nok klare å ta dem ut. Jeg har ikke chestplate, så jeg er veldig, veldig sårbar. Det skal ikke så veldig mye til. Oi, så der hadde jeg kommet nummer 1. Så det tar ikke så veldig mye til før i alle fall at jeg er dett ut, eller det skal et eller annet til, for jeg døver ganske fort. Skal vi se nå, der ja, nå tror jeg det skal veldig fint. Og det var faktisk begge datt seriøst ut. Å, så komisk. Så utrolig komisk. Å, der skjønner jeg en til. Fy for at det er noe skjer det som en domdagen for meg, altså. Nå skjer det som en skikkelig domdagen for meg. Nei, det var ikke det. Jesus, det der var nærme. Det der var absolutt alt for nærme. Skal vi se her nå om vi får til å ta ut han her, før han klarer å komme hit. Dritte, hoppe opp dit nå og sånn, ja. Nei, det var bare en prank, bro. Det var just a prank. Ok, jeg prøver å gjøre det samme som jeg gjorde i sted. Sånn. Det fungerer ikke, men i alle fall fikk han i alle fall litt rannet vekk, og det er kjempebra. Da kommer han der, og da kommer den der. Ok, da får de fight det, de får fight det. Herregud, hvor mye jeg har unngått til det her, altså. Jeg har unngått seriøst absolutt nesten alle kamper her nå. Fytti katta. Skal vi se her nå. Klarer vi å skyte her nå? Nydelig. Han der sprang seriøst utrolig fort, og nå springer vi også. Vi har fortsatt ikke chestplate. Det er jo superskummert. Vi har fortsatt ikke chestplate. Og hvor mye liv har han her? 13 liv igjen. Tror du vi klarer å ta han ut? Tror jeg vi klarer det? Vi er, skal vi se, det er to spillere, det er meg mot han der. Og nå skytter han etter meg, vet du. Men får han det til? Det tror jeg ikke. Sånn, og nå skal vi ta han ut, prøv å ta han ut. Nei, åh, hva så nærme, det var så nærme. Åh, herregud, han er så heldig, så fikk jeg i alle fall en chestplate. Åh, så heldig, jeg fikk ikke tak i det, og der klarte han i alle fall å vinne. Men nå, yes, et nytt map. Herlig. Et nytt map til Skywars. Superfett. Det digger jeg. Jeg digger når de får nye maps til Skywars. Ok. Da tar vi bare å kjøre på. Dette ser som en veldig, veldig tett map som kan enkelt komme seg over til fienden på. Du ser at det er ikke sånn unna, altså. Det er fienden. Ikke i det hele tatt. Skal vi se, nå må vi ned her, og så må vi ta og hente opp et eller annet sverd som vi finner. Der. Herlig. Og så kommer vi oss opp igjen med en gang. Da tar vi bare drikter der Fire Seasons, og så kommer vi oss over. Med mindre han er kobbisen her, og ønsker jeg, eller pønsker jeg på et eller annet. Skal vi se her nå, nå står vi overfor deg. Du er, ser ut som du er veldig klar her nå. Men jeg skal droppe poison på deg. Sånn. Herlig. Nå har han poisona. Tror han får vårt poisona? Han ble det. Ja, han ble selvfølgelig poisona i denne kisten her, altså. Ikke snakk om heller. Halla, kompis. Halla. Halla, nå er jeg som skal få deg ut, og jeg fikk deg ut selvfølgelig. Han her hadde kjappet meg sånn skikkelig, han der skulle ta meg ut. Og han der så du bare at han var klart til å ta meg ut, altså hvis jeg hadde gått ned i trappa her. Så det var i hvert fall veldig bra at jeg ikke gjorde sharpness 1, sharpness protection. Det her kan jo ganske bra da. Au, ok, nå er han her, vet du. Nå er han her. Hva skal vi ta og gjøre? Vi må sette på en vegg. Sånn, vet du. Herlig. Herlig. Nå tar vi satt på en vegg. Og nå tar vi den ut. Ja da, vi tok den ut. Å, det var så vant. Seriøst? Det var så vant. Herlig. Herregud. Så nice. Så herlig. Fikk det å komme meg over til midten igjen. Men fy flate. Så nice. Vi vant 3 matchen her. Herlig. For som regel så bruker jeg jo å vinne 3 matcher før jeg i alle fall tar og avslutter episoden. Og det jeg skal ta og gjøre i dag, det er å prøve å vinne 3 matcher, som vanlig, for å si det sånn.
Så nå må jeg bare ta og game opp med en eneste gang, for de kommer til å hoppe på med en gang og ta meg ut. I alle fall prøve på det. Og det kommer jeg også til å gjøre med alle formene et andre, blant annet med finene mine. Han ser dere med en gang har kommet seg over. Det skal jeg også da gjøre. Så skal jeg da hoppe opp hit, ta litt av min parkour og hoppe over der nå, så skal jeg ta den ut. Ta og skyte den en gang, sånn, eller ikke en gang, jeg bare tar og slår den ut i et chatte. Jeg tar bare og slår den ut, kan jeg ikke hoppe over det, tror du? Tror jeg kan det? Ja. Det kunne jeg ikke. Søren nå, det kunne jeg altså absolutt ikke. Fy flate. Jeg hadde så bra sjanse på å vinne den matchen her. Alright, tilbake til en ny match, og tilbake til en av mine favorittmaps. Jeg digger denne mappen her så ekstremt masse, for at det er så bra. Og det er ekstremt moro å spille, og da blir alt bare knall, for å si det sånn. Sånn, vi tar på oss alt av gear. Bue, det trenger vi ikke. Poison trenger vi ikke. På noe chanting. Kanskje vi finner en champ table, så kan vi ta og bruke det. Det er veldig smart. Må begynne å tenke litt mer smartere enn det jeg har gjort fra før av. Og da er vi klar for å komme oss over midten her. Det er vi. Sånn, det er vi til. Alright, skal vi se hvem som blir vår første opponent her nå. Skal vi se da. Han i alle fall ser som har det veldig, veldig bra. Han skal vel komme seg over, eller hvor er det egentlig han der skal i det hele tatt? Litt usikker på, men vi får prøve å skyte ned. Ja, da vi tok ned. Stjerneskuddet. Stjerneskuddet, så herlig. Litt mer piler, det takker jeg selvfølgelig at jeg... Allah, der var han. Der var han, vet du. Fyfti katta. Der var han, vet du. Og der også. Fått ikke tredje der. Kan jeg få tingene, egentlig? Nei, jeg kan bare kaste det ut også. Jeg kaster alle sammen ut, jeg. Jeg kaster absolutt alle sammen ut. Det der får du ikke lov til. Ikke du eller? Ha unna. Spring! Hvorfor må den blokken der? Jeg var akkurat der når jeg springer dit. Hvorfor må den blokken der seriøst akkurat være der? Det er så ekstremt irriterende at den blokken der skulle akkurat være der mens jeg springer dit. Fy flate, så irriterende. Det er sånn, hver eneste gang jeg skal springe fra noen, så skal det være et eller annet objekt som er i veien. Men nå gjør vi en ny match. Med en eneste gang hopper vi inn i denne matchen. Sier. Dæven, det er så irriterende at det skal være det, altså. Det er så ekstremt irriterende. Der, og så nå ser det ut veldig bra som vi har en veldig bra sjanse. Og nei da, kompis, jeg ser hva jeg ønsker på. Jeg skal over hit først, og jeg skal først til midten. Så bare andre kan bare... Nei, jeg skal over først. Dette er min midten. Min midt. Og du, kjære, du har ingenting. Da får jeg alt sammen, ikke sant? Sånn. Der tar jeg det her, og så kommer det en kompis her også. Skal vi se her nå. Ha den, kompis. Spring, hopp ut nå. Der, ja, du får ikke midten i alle fall, du. Den er min, som sagt. Den er min. Her var det ingenting. Mer golden apples. Fy flate, hvor mye golden apples det var. I alle dager, og her er det enderpearl. Det trenger vi. Og så får vi se hvem som ønsker å pønske seg og komme seg over til midten her nå. Det tror jeg er så veldig mange. Men vi får se. Spennende. Jeg har straks eksplodert hele midten her. Skal jeg ta her. Jeg skal bruke alle min 30-10-10 på å eksplodere hele skitten. Ser det bra ut, eller? Jeg tror det ser bra ut. Spring. Over dit. Og så ser vi. Ja, han gikk ut! Han gikk seriøst inn på midten. Å, så bra. Ha det, kompis. Det ble stor battle arena her også. Å, så nydelig. Så morsomt. Så ekstremt morsomt. Å, det var stille. Det var råtøft. Det var dritkult. Det var nice. Det der var super nice. Ring og vision må vi ha her nå. Sånn ja, da kan vi ta fight det. Kan ikke det? Han der, hva var det egentlig med han der? Jeg fikk det å slå ned helt tatt jo. Han kom og bare slo meg. What? Jeg er så jævlig dårlig. Fy flate, jeg var sikker på at jeg kom til å vinne denne matchen her. Ok, det var rart, men det går fint. Det går veldig, veldig fint. For nå er vi tilbake på en ny match. Og den her, nå har jeg vinninstinktet. Nå skal jeg ta og vinne den her, altså. Nå skal jeg virkelig ta og vinne matchen her. For nå orket jeg. Nå skal ikke jeg tape lenger. Nå er det liksom, nå skal ikke jeg tape i det hele tatt. Nå var det, det var slutten i forrige runde å tape. Nå skal jeg gjøre absolutt alt sammen for å vinne. Alle de feige strategiene, de skal jeg da ta for å da klare å vinne. Ok. Men det spørs i alle fall litt annet på skjep, hvordan gear og sånn motspill han har. Der ja, se her, du er klar i alle fall til å ta meg ut, ser jeg. Men det skal ikke du få lov til, vet du. Ikke det hele tatt. Det var bare komisk å se på. Sånn, og så kommer jeg opp.
Sånn, nå. Hvorfor får jeg ikke til å slå spillene? Hvorfor får ikke jeg lov til å slå spillene? Hvorfor skal de få lov til å slå meg, men jeg ikke dem? Hva for noe teit greier dere her? Det er ikke det morsomt, gjenger her. Det er ikke det morsomt. Hallo? La meg få slå spillene, da. Alright, vi prøver på nytt. Det skjer som Hypixel ikke blir at vi lenger skal klare å slå spillere. Så det er jo ganske... Hva skal jeg si om det? Det er jo ikke veldig, veldig artig. Noe som jeg har lyst til å ta ut andre spillere, men Hypixel sier bare nei. Vet du, Norvin, du får ikke lov til det. Ikke helt tatt. Fikk jeg seriøst bare en bukse nå? Kødde? Nei, her var det mer, vet du. Her var det mer. Herregud, hvis du bare fikk en bukse, så begynner jeg å lure, altså. Så begynner jeg å lure sånn skikkelig mye, også. Og nå, begynte de seriøst et team, eller hva var greia? What? Hva som skjedde der? Kaster bare ut en potion, jeg skal se hva som skjer. Om man blir poison eller ikke. Er det fight her, eller hva i alle dager som skjer? Hva som skjer her, egentlig? Hva som skjer? Halla? Halla, i alle dager. Ok, så hopper ned her nå, så klarer vi å ta ned, tror jeg. Der, nå skal vi ta ned, kan vi ta ned. Det gjør vi heller ikke, nei. Selvfølgelig gjør vi ikke det. Jeg skjøyten med en pil, eller to piler, det skjøyter han med, og så blokker han ned for å ta han med, klarer det heller ikke. Ok. Alright, nå skjønner jeg i alle fall at glasset mitt begynner å bli veldig, veldig fullt, for jeg føler at jeg får ikke lov til å slå andre spillere, men spillerne får lov til å slå meg. Så det er jo noen snåle greier med dere der, ikke det? Det må jo være noen skikkelig snåle greier. Swiftness, det kan være greit å ha. Kan jeg bare ta og hoppe over til finnen, kan jeg ta og gjøre det? Sånn. Og så med uten lykke og helst, så kan jeg bare ta og slå og drepe den. Det også, og han fyren her også. Kan jeg ta ut den her, vær snill? Kan jeg få lov til å... Kan du skyte... Der vil jeg skyte, vær snill? Du vil ikke skyte, jeg vil spurt til deg, nei. Ok, da kommer ikke vi så veldig langt her i dag. For å si det sånn. Skal jeg ta oppover det her? Jeg vet ikke om jeg skal ta og prøve eller det. Skal vi se, sånn. Der vet du, nå... Skal vi se her da, sånn, der, ha det bra, så snakkes vi. Snakkes vi kompis, vi snakkes. Sånn, nå skal jeg over, og så skal jeg ta ut neste fiende. Som er her, som er redstone faktisk. Som er redstone. Og han prøver å skyte. Eller ødelegge sin egen øy. Eller legge seg tilbake. Sånn, da tar vi den i alle fall ut hvis han prøver på det der. I alle dager får noen rar strategi for å prøve å ta ut folk. Ok, men det kan jo være ganske artig. Det står jo faktisk utrolig artig. Det er ekstremt artig også å eksplore ting. Og det synes jeg er dritartig selv til meg. Men her vet du, her er en liten kompis. Men han vet ikke hvordan det kommer ned til en gang. Hvis det er å poiste han eller nei, kanskje det er samtidig hjelp. Det er ikke meg du har lyst til å ta egentlig, kompis. Er det det? Oi, der vet du, plutselig kommer flamma. What? Vet du, nå tror jeg seriøst Hypixel. Nå tror jeg Hypixel er full, altså. Jeg tror Apex er helt full. Men jeg vant på en eller annen måte. Så vant jeg på dere der. Jeg tror seriøst Apex er trøtt eller full. Jeg vet ikke, jeg tror kanskje Apex må gå og legge seg. Jeg skjønner egentlig ikke hva som skjer egentlig nå. I en sekund så kan jeg slå spillere. I andre sekunder så har jeg lov til å slå spillere. I tredje sekund så blir jeg skutt på flamma uten at jeg tar damage fra det. Jeg skjønner egentlig ingen av en ting, jeg skjønner ikke. Men vi har vunnet to ganger nå. Jeg skal ta og vinne den tredje gangen. Så da tar vi bare å kjøre på. Tilbake til mitt favorittmap. Jeg er klar, let's go. Og please altså, si at jeg får noe bra i kissene her. Jeg bruker jo absolutt aldri å få noe sånn skikkelig sånn storartet og bra ting i kissene. Og det ser ikke ut som jeg gjør noe heller. Ok, nei, da kommer ikke vi så veldig langt når jeg ikke får så veldig mye bra. To, sånn, og så må vi egentlig bare prøve å komme oss til midten. Med en gang, det er jo ikke så veldig mye å vende på egentlig. Og annet at vi har potion. Så kan vi ta og kaste ut, kan vi ta og kaste ut på den der. Sånn, halla. Så kan vi ta og ta ut den der før det skjer et eller annet, kan vi ta og gjøre det. Sånn, der. Halla, kompis. Kan du ta kastet ut deg også, kan du ikke det? Åh, kjempebra. Han bare ignorerte meg helt, og så bare tok han ut kompisen. Eller som han der kisten her prøvde å ta ut da. Ok, men det går jo for så vidt ganske greit for meg det også. Ta speed her, og så tar vi regeneration til når jeg blir ganske lav. Og så prøver vi nok å finne noe her siste han her nå. Skal vi se her nå. Der nå prøvde å ta ut. Kan prøve. Sånn. Regeneration på meg. Nydelig. Vi kan ikke bare nå, men jeg har speed. Jeg har speed, da ikke du. Jeg har speed, da ikke du. Og du tok killen mitt, kompis. Du tok killen mitt. Og nå må jeg spring, nå må jeg spring. Nå må jeg spring, vet du. Nå må jeg spring. Nydelig.
Nå må jeg springe her. Åh, hvor mye liv har du igjen da? 14? Hvorfor har du med så liv igjen? Hopp over her. Hvorfor har du så mye liv igjen? Åh, oh, Jesus Christ, jeg bare. Du hadde ekstremt mye liv igjen, kompis. Men jeg vant! Jeg vant der også! Fy flate! Så utrolig nice! Jeg tror natten er nydelig! Så bra, det er i hvert fall stor fordel på meg, bare. Men da har vi vunnet 3 ganger. 3 fantastiske, bra games, og vi har vunnet 3 ganger. Kjempebra! I alle fall, hvis du likte videoen her, så gjerne å legge en tommel opp. Gjerne kom til hvis du ikke gjort det, så får du ta og abonner på kanalen min hvis du heller ikke har gjort det fra før av. Straks i morgen med en ny video, ok? Ha det bra!